De utvalgte er Hjalmar og Palmar. Kato Knutsen. Ja. Da er det tid for ny sesong med Farmen. Vi har nytt hus, nye folk, nye muligheter. Kom en til Farmen. Ja, jeg da vokst opp i Trøndelag. Men jeg har vært nesten hele livet i Kristiansund da. Så jeg har vært med på faren min for å ha gjort det. Trist, men sant, singer. Ja, jeg er helt artig å være her. Det er to gubber som står her. En Hjalmar. En Palmar. En Hjalmar. Palmar. Hjalmar, ja, en Palmar. En Hjalmar. Unnskyld, du spør meg. Er det tvillinga? Ja, det er tvilling. Hva er det oppvokst her da? Vi ser det. Oppvokst på bu, vi ser det. På bu? Ja, på bu, vet du. Fiskarene. Fiskarene. Ja, Ion Palmar er jo kjent som brødre. Vi er jo oppvekst på bu. Så vi er jo oppvekst i fiskindustrien siden vi var 13 år, og i 20 år så kjøpte vi oss en kjark, vet du. Og fisket meg garn, og så fikk vi et par ulkene, og så fikk vi en god del kvetiske, så det ble noe litt penger. Det var en drama, skal jeg fortelle deg, en drama penger, så det. Så det blir noe litt, bare litt forskjell å komme på en som går. Så mat, det har vi ikke hatt noe mangel til på heaven. Nei. Ja, hallo? Jeg fikk en e-mail når deltakeren ble trekt ut, så jeg var syk den dagen. Nå var det veldig godt at jeg fikk være med. Jeg hette da Thor, 42 år gammel, og elsket dyr og alt mulig med gård, altså. Er det Triple G? Ja, hallo ja. Er det årets deltaker av seri? Jeg skal bare lønne. Hallo, Gaupe. Ja, hvordan er det å være her på farmen første dagen? Ja, det er litt større forskjell da, at du kommer rett inn på gården, rett ifra havet, vet du, så jeg vet jo ikke helt, altså, men jeg trives det til noe. Så, ja. Jeg tror det er kjekt å bære seg på farmen, så er det flere mye muligheter. Ja, nå har jeg fått beskjed om det, at vi skal inn og kose oss og etter mat og bestemme en stor bonde. Så blir det noe kjekt, da. Ja. Ja. Oi, helvig! Hva som skjedde? Hva faen er det som skjedde? Vi la noen i det! Det var ikke mye. Hva er det? Hvordan er det å ha knekt fot på farmen? Hva er det? Ja, da er det sånn at
var på vei knekkfot og må ut av farmen. Yeah. Så er en siste farvel til en Kato, Hjalmar. Skal ikke gjøre noe for meg, men topper den der, nei. Topp for dem! Gjør det greit. Ja, ha det bra. Faen, går det sted! Du mener med det da? Hæ? Ja. Hei, nå har jeg akkurat fått en hemmelig beskjed av kuen. Jeg kunne ikke se den, men det kan være dere kommer til å finne ut av den. Ja! Hvor du skal hen nå, da? Jeg skal bare ut her til. Jeg skal ut her til hjem, og jeg skal lukke døra, en faenskap. Ok, nå skal vi tenne litt lys til kvelden, og tenne litt torgelys, så blir det koselig, vet du. Så det, så... Skal vi se. Nei! Hva i huet? Nå må vi vise oss andre. Få den opp! Få den opp! Få den opp! Hjalmar, se på det her! Hva gjør det for noe? Hva er det? Nå går ungen stukk av, eller? Ja, men jeg tror det visste jeg. Kjære alle sammen på Scheidegård. Jeg har fått beskjed av kuen på gården her at jeg må reise hjem snarest mulig. Ønsker dere alle sammen lykke til videre. Kos dere, hjerte. Og den nye storbonden er Hjalmar. Det står at de er storbonde. Nå, men, se det der, ja. Da er deltakerne da soves i første natt på her på farmen. Og mentor står klart med ukes oppdraget. Halløy! Ja, god dagen! Er du som storbonde på gårda? Ja, Hjalmar her, ja. Mentor? En mentor, ja. Man er trevelig. Ja. Trevelig karta, ja. Ukes oppdraget er at dere skal bygge et hus. Bygge et hus, ja. Jeg ser det bare gjør ikke det, altså. Et hus? Hva vi skal gjøre det, nesten? Var det du som var storbonden? Nei, jeg tror ikke det. Var stille nå! Hvordan vi skal bygge hus og mentor? Det er fin vel på noe. Ja, takk for meg. Lykke til. Ja, jeg må ha det godt med meg. Jeg må helse kona din nå. Ja, hva skal vi gjøre? Jeg må ta her. Du, Hjalmar. Skal vi virkelig orke å gjøre dette oppdraget? Nei, jeg tror ikke det, nei. Tek meg heller en tur opp i skoen, jeg tror det. Ja, jeg må ta meg en tur ut igjen, da. Ja, se på skien. Få oss litt fresk luft. Ja, jeg ser meg bedre med å gjøre sånn! Ja,
Jeg har gått med en tur nå for å se meg litt rundt omkring i området. Og da fant jeg en type lure som satt oppe i treet. Hvem tar jeg for dere da? Jeg heter Sofia. Nei, jeg var på farmen du er da, eller? Ja, jeg var sønn som kom etterpå, jeg vet du, midt i sesongen. Nå er jeg rent og det typen du, ja. Nei, enda en deltaker på farmen også, nei, det har jeg ikke trodd. Nei, Hjalmar. Jeg tror jeg har begynt med ukesoppdraget. Jeg lurte å gjøre et serie som får litt penger til mat. Ja, jeg kjenner meg og begynner å bli litt sånn skrøpelig nå, ja. Ja, ni har gjerne det. Ja. Så jeg har gått til å begynne nå. Jeg setter nå et par timer til å kose meg litt tid, så jeg kommer etter hvert. Ja. Hei, Hjalmar! Åh! Jeg er ikke helt så skyldig på deg. Ja, en Hjalmar her, ja! Ja, du vet den allerede. Hvorfor det flotte har du da? Hvorfor det flotte har jeg, ja? Så snill. Ja. Så... Ja. Ja, jeg føler nå at jeg begynte å få litt sånn god kontakt med henne og Sofia, da. Ja, og virker noe en kjekk taus det, ja, så kanskje man er bare kjent i sånn 20 sekunder, men det kan jo utvikle til seg noe stort her, vet du. Ja, han Hjalmar, han virker noe så snill tid på han, men han virker litt ekkel, jeg kan ikke sette helt fingeren på henne, men han er ikke helt rett. Sånn er jeg på farmen da? Nei, det går litt sånn, det går da. God dag. Gubbe! Ja? Hjelpe grøten grå! Jeg ser det komme en ny deltaker inn på farmen. Skal jeg bare love det? Ja. Hvor det flytter, puffa! Ja, det må jeg se. Det må jeg virkelig se. Ja, kanskje nok om så puppen av Sofie nå. Kan du få høre litt om deg selv? Ja, Hjalmar. Du som nå er storbonde, kan ta og bli med meg ut litt. Du skal med ta oss en liten prat. Her er jeg for å bli med en gaupe ut og snakke litt med henne, ja. Det blir noe for deg til styr, er det? Ja, Hjalmar. Du som nå er storbonde på gården. Nå er det tid for å velge første kjempe. Ja, det er noe det da. Jeg har noe tenkt på litt om jeg skal velge broren min eller hos Sofia, men det blir litt vanskelig å valge det her da. Ja, du liker å bare ta en beslutning. Ja, jeg liker å bare det. Da må jeg vel ha det godt da. Ja, ha det godt. Skålen min er blitt tatt, vet ikke jeg, altså. Men da er det sånn, Karin, jeg skal da velge en stor bonde her på gården. Åh, skal du det? Nei, nå sa jeg fem. Jeg mener første kjempe. Første kjempe, det var noe litt mer nedtrukket enn det. Ja, det var noe, ja. Ja, da har jeg tenkt over om jeg skal velge broren min eller noe. Flotte, Sofie! Hva sa flotte, puffen? Ja, så... Det er noe jeg tenkte over, da. Så det blir... Sofie! Ja, det kom litt brått på. Men jeg skjønner ikke hvorfor du værte med. Det er sikkert fordi jeg ikke har gjort noe å hjelpe den lille korte tiden jeg var enig med noe. Det hadde vært bra låt, ja. Men du føler bare ta deg som en mann. Ja, siden vi bare tre stykker, så tror jeg vi bare tenkte det andre kjempevalget med den eneste gangen, altså. Blir nesten bare like så greit. Ja, siden vi er tre, så må jeg nå det da. Og det er ikke noe av grunn å vente på de mer nå. Men en ting. Siden jeg er storbonde, så er vi fulltendig klar over at de er fri. Ja, det kan ikke være med, altså. Ja, jeg forstår det. Så da litt jeg bare velger.
Hjalmar? Nei! Nei! Hvorfor tok du med? Alle som sitter rundt av bordet her. Hvorfor er? Ja, men... Nei! Hvorfor tok du med? Men det er fordi... Ja, men han er fri, og det er bare tre stykker, så jeg vet ikke om det er ikke du! Ja, stemmer. Hva til kakarne? Gå tause. Ble jeg litt såret i nå, altså. Tenk meg en tur, og... Tenk meg en tur ute nå. Nei, kom! Det går med ukesoppdrag, ja. Ukesoppdrag, ja, da måtte jeg gjøre det. Ja, men jeg har ikke fått gjort noe. Vi har ikke brydd oss. Bare så du vet det. Hva skal jeg gjøre? Ukesoppdrag, men vi merker meg litt gøy. Hvorfor, men? Men du får peng. Handle deg på. Peng? Marken, da. Vet du hva mye peng er og bror min her på grunn av det fesker, ja? Trenger ikke gjerne noe ukesoppdrag. Gå! Det er nå klart til at deltakeren gjør seg klar til TV-kampen. Ja, TV-kampen i år utgår da på å koste en pinne lengst. Og du, Hjalmar, så er eneste tilskuer. Hva syns du om denne veka, første og siste veka på farmen? Helt jævlig! Ja, ja. Da kan deltakeren komme. Deltagere er bare å innta plassene, og det tar tid for årets TV-kamp. Skal jeg først da si at damene er først? Hæ? Oi, det skulle være noe bra langt da, ja. Kom igjen, Palmar! Ja, Palmar! Ja, det bare var stille, jeg har jo ikke flau. Kom igjen, Palmar! Du var nysgjerrig, nei. Nei. Ja, Palmar. Det ser ikke ut som at du har vunnet, så jeg kan med klar sikkerhet se at hun, Sofie, vant tv-kampen. Nei! Ja, men kaffer. Kan ikke måle på kjekka, da? Hva som skjer med i faren når jeg skal ha en tufs ned varen? Ja, jeg er dessverre redd for det, Palmar. Så det vet jeg at jeg må være her og lære meg mest av tuften der før jeg må drive sjorken min. Med stekkene. Ja, jeg tror jeg orker ikke mer. Sofie ser bare litt av farmen greia. Ja, nok til å ta farmen styret nå, altså. Nok til å drite. Ja, da ser det ut som Sofie at siden brødrene nå reiser tilbake til bu for å feske, så har du vunnet farmen 2069! Deltageren et ukes oppdrag. Ja! Tova? Jeger. Skit med rådøy. Skit. Jævlig med rådøy. Synes du Downs-ku var søteste? Hva for noe da? Downs-ku. Downs-syndrom-ku. Ja, du er ikke helt på meg. Faen, vekk grå. Dere dummy. Kjente å poppe fra meg eller noen gang, tror jeg. Det er rett og slett umulig, altså. Det er trippelgeier, ja! Det er ikke litt så greier, vet du.
Gå vekk, mamma. Hva faen? Skjer du? Da var det da Morgan, deltakerne da sover seg før. Hva er det? Ja. Palma? Nei! Nei, men! Faen! Ja, men. Fikk ikke no... Nei! Hva fikk du ikke han? Ja, men! Ja, det er dessverre redd for... Palma.